easy. Hei og velkommen til Fritt fra garasjen. Vi skal begynne på sesong 2. Det er et veldig aktuelt tema, spesielt på denne tiden av året. Hva kan boka her si om det da? Bibelen altså. Bibelens fortelling om kropp, seksualitet og kjønn er en vakker fortelling, synes jeg. Den formidler godhet, nytelse og trygghet i en skjønn blanding. Jeg blir jo stadig imponert over skaperen da. Vi så en film her om dansende fugler i regnskogen, familien, og det var jo bare så morsomt med den. Du kan se da at Gud har sans for humor, for mangfold, og samtidig en dyp sans for godhet og trygghet. Hva kan Bibelen fortelle oss om å være trygg i egen kropp? Helt i starten kan vi titte første Mosebok, så kan vi se at det var en imponerende designerjobb Gud gjorde. Han skapte av ingenting. Gud likte det han så. Det var et mangfold og virvar av dyr og planter. Bare i går så brukte jeg noen få minutter på å plukke alle de fine blomsterne her. Så mange forskjellige. Virvar likevel et finjustert system. Så leser vi da fra vers 27 om det mest spektakulære som Gud skapte. Vers 27, og Gud skapte mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han det, til mann og kvinne skapte han dem. Så Gud skapte 2 kjønn, står det. Mann og kvinne, unike, men med ulike kropper. Jeg bruker å si når jeg reiser rundt og forteller fra boka her, strekk ut hendene dine, gi deg selv en god kram, vær glad i kroppen din, den er en gave fra Gud. Ingen er født i feil kropp, bruker jeg å si. Men noen kan streve med følelser, og vi skal ikke erte noen. Vi skal ta emosjonell smerte og følelser på alvor og lytte til dem. Vi skal ta på alvor utfordringene som mange barn og unge, også voksne, strever med i forhold til det med følelser. Likevel, hverken sjeldne medisinske avvik i kroppslig kjønnsutvikling, som noen kaller intersex, eller personlige identitetsfølelser, danner nye kjønn. Sjekk ut fotnote her fra Kristent Ressurssenter for å sjekke ut, få litt mer om det. Fant du noe, Joshi? Ja, det er litt kylling under her. Hva har så teamet å si om tema? Ikke si finnes. Der er jeg, hva synes du? Ja, liten tur inn i det seriøse hjørnet, litt filosofi og spørsmålet, følelser eller kropp? Hvem har forkjørsrett? Et gammelt filosofisk tankesett hevder at det er følelser som har størst verdi. Kroppen er på andre plass og har mindre verdi. Så om det er kollisjon da, med følelser og kropp, så er det følelser som har forkjørsrett. Det menneskesynet her kan kalles kartiansk menneskesyn. Det kan også kalles dualistisk menneskesyn. Det vil da nemlig validere at unge, friske kropper skal gjennomgå operasjoner, hormonbehandling, også om det innebærer store bivirkninger og irreversible konsekvenser. Fordi følelsene har forkjørsrett.
Vi har lov til å stille kritiske spørsmål ved dette tankesettet. Og jeg synes det er interessant å lese Marianne Brattgjerd. Hun sier, som kontrast til dualistisk menneskesyn, så kan vi holde fram Aristoteles naturfilosofi, der et helhetlig menneskesyn verdsetter både følelser og kropp. For å sitere Marianne, så samsvarer det her med det bibelske perspektivet, der mennesker er skapt i Guds bilde, en helhet av kropp og sjel med verdi og hensikt.